I snart 1000 år har vi vært en stormakt på havet. Vikingene var ikke først og fremst krigere, men et handelsfolk som la grunnlaget for moderne handel mellom Norge og resten av Europa og etter hvert verden. På slutten av 1700-tallet hadde Norge en av verdens største seilskipsflåter. Norske skip fraktet varer over hele jorden, og norske sjøfolk var å finne i alle verdens havner. Dampkraften satte norske rederier på prøve, men åpnet samtidig for nye muligheter. I en tid da verden migrerte, ble også Norge stor på passasjerfrakt. Norske dampskip gikk i passasjer- og linjefart på og mellom alle verdens deler. Med forbrenningsmotoren fikk vi mer enn kraftigere og raskere båter. Vi fikk også et nytt marked. Verden trengte olje, og med det kom tankskipene. Norske rederier var tidlig ute med å spesialisere seg innen tank. Norge hadde verdens mest moderne tankskipflåte i årene før 2. verdenskrig. En krig hvor tusenvis av norske sjøfolk mistet livet, og som gjorde stor skade på den norske flåten. Etter krigen dreide markedet seg ytterligere mot spesialskip, og norske redere markerte seg med en rekke innovasjoner. Open hatch, roroskip, kjemikalieskip og så å si samtlige andre nyvinninger innenfor skipsfarten i denne perioden ble utviklet av nordmenn. Norge sto igjen frem som en stormakt på sjøen. Da vi fant olje på norsk sokkel, åpnet det seg enda en gang et nytt marked, med flyttbare rigger og serviceflåte for offshore-virksomhet. Dreiningen mot offshore-relatert virksomhet skulle vise seg å være et strategisk smart trekk. Norge hadde i noen tiår vært en stor makt innen oljefrakt, med en flåte bestående av enorme tankskip. Men da oljekrisen rammet verden på midten av 70-tallet, gikk det hardt utover norske rederier. Markedet forvitret på kort tid, båter ble lagt i opplag, og konkursene kom raskt. Mange spådde slutten på den norske æraen innenfor skipsfart. Igjen var det endringsvilje og innovasjon som skulle bli Norges vei opp. I et marked der man ikke lenger kunne konkurrere på pris, måtte norske rederier nok en gang satse på nyvinning og kompetanse. En satsing som i løpet av noen år løftet den norskkontrollerte offshoreflåten opp som verdens nest største og mest avanserte, og som er ettertraktet i lete- og produksjonsvirksomhet over hele kloden. Norsk skipsdesign er verdensledende. Tradisjon og innovasjon går hånd i hånd når vi utvikler båter og løsninger som bidrar til lavere forbruk og bedre operasjoner. Norske ingeniører, sjøfolk og rederier har utviklet løsninger som tillater produksjonsvirksomhet under forhold vi bare for noen få år siden anså som umulige. Forhold som hver dag presser frem løsninger som utfordrer konvensjonelle oppfatninger om hvordan en båt eller en rigg skal se ut for at jobben skal bli gjort sikrere, rimeligere og mer miljøvennlig. Den norske flåten av seismikkskip, forsynings- og kjemikalieskip, ankerhåndteringsskip, roroskip, avanserte bulkskip og konstruksjonsskip har et teknologisk forsprang og utfører operasjoner og oppdrag i alle verdens hjørner. Verden digitaliseres, og også på dette feltet ligger Norge i front. Løsninger man vil komme til å se anvendt i resten av samfunnet er allerede utviklet og tatt i bruk i norsk skipsfart. Også på land setter den norske sjøfarten spor. I kjølvannet av hver eneste norske båt drives verdier inn til fastlandet. Norske verft, teknologi- og utstyrsprodusenter har store og løpende ordrer tilknyttet den norske skipsfarten. Norge har verdens ledende shippingbanker, klasseselskap, assuranseselskaper og maritim juridisk ekspertise. Norsk shipping sysselsetter over 100 000 personer i Norge, og næringen skaper verdier for 150 milliarder i året. Det er vår unike maritime kompetanse som har gitt oss ledelsen, og det er kraften i denne som vil bringe oss videre.